Ja, jeg har gjort 8 attrakt vid Bibeln, som jeg får takke opp på oss nu. Det at jeg har kort og stuft svart kartong nu her. Annars la det her, annars var det her ottast og ut i møte her, og her kanter og alt det her, det kan hänga fast og her. Hette er rukkast, forst du. Papur her er et tunt papur, og en Bibelen byrjar. Det har bruk for en svarten kartonge som ligger oppe i møte her, og heldur hesum papuren sløtten, for at all papurene, altså tunne papurene her, ikke skulle være rukkast. Det var det. Og til dømes her, og i min Cambridge-bibel, heter perman, så kommer jeg til svarta her, heter tilfeldigvis kvitt innan, men heter tjukt. Heter og her atter og tjukt av træt, og tjukt av træt, så kommer forskjell skram på det som slett burde være her, har seg har min bibel, men så kommer alt det tunna, det en mening vi her, og den her, som han gjør i California, hon hever en sort svart kartong her, som løyma faktisk oppe med det her, hong saman her, men det som jeg har gjort her, det at jeg før bokhandelen kjøpte meg svart kartong, og kallde bare løym, bare helt tunt på kanten atlan veien. Faktisk kallde en rond bavmina vi òsne, og stakk det sånn i roi her. Ja, Arne gjør det, så har jeg sjåvande stryke av til vårt. Stryke av leie papur her, og vi har noe blodjante stryke av væresliane, så klippte jeg det. Så det passer 100%. Og så løyma jeg det. Og av veien, og her òsne, og smøgte det inn i kanten, væresliane, og så leie jeg bøtjene saman det vårt. Og leie jeg her bøypen om han an. Og så sånn lata vi en 2 timer og tottna jeg. Nå det her kom sånn her. Og svart kartong på mina vi. Så det det sørsta som jeg har gjort. Og nå det Leo. Min veldige føreska King James Bibel. Blett lever, svart kartong, reian kant, og ditt med datten, rett band. Nu skal den bare pløvast. Og pløvast og pløvast. Ja, det det.